er 26. desember, og i dag har det vært sol og ganske varmt, 8-9 grader. Det er ganske unaturlig lite snø her i området, men man ser det ligger et par snøhauger som indikerer at vinteren nok ikke har forlatt oss. Men det spesielle er at i vestvendt skråning her på Ensjø, så har noen blomster faktisk funnet ut at de skal begynne å blomstre. Og hestehoven, som man ser bilder av her, har funnet ut at nå er tiden inne for å begynne å spire. Ganske sprøtt, hvis du spør meg. Altså, hestehoven blomster på Ensjø 26. desember, midt i romjula.